Alt begynte egentlig når jeg var stipendiat på selve folkehøyskole på ekspedisjonslinjen. Da gikk vi til Mount Everest Base Camp, og noen av oss klatret til en topp som heter Highland Peak på 6002. Og da var det da vi fikk kjenne på det med å klatre litt i høyfjellet. For å klatre Mont Blanc så måtte vi trene ganske mye, så vi begynte et år i forveien. Trente på klatring, styrketrening, løping, svømming, og gjorde alt for å kunne få det beste utgangspunktet da. Hadde ikke det vært for særlig folkehøyskole, så hadde jeg ikke gjort noen ting av det der. Teamet består av meg, Vidar, som jeg møtte på folkehøyskolen. Og vi har gjort masse turer sammen. Vi har gått Nordmarken på langs i alvekostyme, og vi har gått et fjell i Seljord 14 dager på rad om morgenen. Og så hadde vi med Luke og Elise fra Australia. Det er to helt syke mennesker som har gjort ganske mye tidligere. Luke har blant annet rodd over Atlanterhavet. Driver med basehopping. Elise er tidligere crossfit-utøver. Og de har begge gått over Godbjørken. De begge lever av å gjøre ting som det her. Siste mann er Jok fra Thailand, som driver et eget klatresenter og er en sinnssyk fotograf. Han som arrangerer turen heter Mingma, og det var han som var med oss på Highland Peak, så vi ble kjent med han gjennom der. Og han spurte om vi ville være med på Mont Blanc, så vi hadde den muligheten til å klatre av Mont Blanc, men vi hadde ikke så mye erfaring, men vi bare hoppet i det. Mont Blanc med et fjell i Himalaya, i Nepal. Det er ganske nær Mount Everest, så Mount Everest er det første du ser når du kommer opp på toppen. Det er 6852 meter, cirka. Og det er et ganske teknisk krevende fjell. Så hele turen begynner med at vi flyr fra Gardermoen til Kathmandu i Nepal. Der vi har to hviledager før vi skal opp i fjellet. Da tar vi flyet fra Kathmandu til Lukla, som er verdens farligste flyplass. På flystripen er 500 meter lang og går i litt oppoverbakke. Så flyet skal få tid til å bremse før det treffer fjellveggen. Og at det skal få mer fart når det skal lette. Så det er en opplevelse i seg selv. Så fra Lukla så begynner trekking-delen når vi går. Da går vi i lange etaper. Så dette går egentlig i en to ukers tid. Da går vi oppover i fjellet. Jeg sover på lodger. Og får ganske god mat. Vestlig mat som poteter, pasta og ris. Så det er ganske mye vi må gjøre riktig. Vi må drikke mye vann. Vi må gå sakte. Spare mye energi. For hele trekking-delen handler om å spare overskudd til toppstøte. Dingboucher. Vi har cirka gått en uke. Nå er vi 4400 meter over havet i en landsby. Som ligger ganske sentralt i forhold til mange kjente fjell. Her oppe har vi Mont Blanc, så vi skal klatre om en to ukers tid. Og videre innover her så har vi noen av verdens høyeste fjell. Makalu og Lhotse. Og i midten her så har vi Highland Peak, så vi klatret i fjor. På 6002.
fleste tror vi sover i telt hele veien og har det ganske jævlig. Men mest av naturen så sover vi på sånne lodger. Som er egentlig helt grei standard på. Kommer inn her til toalett som er overraskende bra her oppe i hele, egentlig. Og inn her så har vi rommet vårt. Mye varmere enn å sove i telt. Og det er... ja, fint. Indigert. Før vi satt kursen mot Amada Blanc Base Camp, så skulle vi klatre en topp som heter Le Bouchet East, som er 6119 meter. Og det var en topp vi undervurderte, fordi at vi tenkte at det her skal bli enkelt. Null stress. Men vi endte opp med å gå i 6 timer til toppen, og vi var helt utslitt når vi kom opp. Utsikten fra toppen så ser du Amada Blanc, Everest, Nuptse, altså mange av de høye fjellene i området rundt der. Så det er en ganske fin utsikt. Forholdet var fantastisk, det var blå himmel og sol. Det var nesten litt for varmt, synes jeg. Vi kom alle opp utenom Elise, fordi hun var dårlig og valgte å snu. Sånn at hun ikke brukte opp unødvendig energi før vi skulle til Amada Blanc. Etter Le Bouchet så satt vi kursen mot Amada Blanc Base Camp. 4600 meter. Da gikk vi i 2 dager. Og i Base Camp så hadde vi det ganske bra. Vi var der i 6-7 dager før vi satt kursen mot camp 1. Og vi alle har vært vårt telt. Vi har et hovedtelt der vi får servert mat og kan sosialisere oss. Så alle de 6 dagene gikk i avslapping. Gå sånne små turer. Og bare spare energi til vi skulle opp mot campingen. Så kom dagen vi skulle til campingen. Da hadde vi litt småsekker. For det, vi måtte bære alt selv. Alt vi skulle ha med måtte vi bære selv. Og sekken kom på rundt 15-20 kilo hver. Og den føltes ut som han veide 40. Vi har brukt ca. 6 timer fra Basecamp til Camp 1. Det er 1000 høydemeter å gå. Og det var en ganske lang dag. Når vi kom opp på Camp 1, det er kanskje mitt beste minne fra hele turen. Det var solnedgangen fra Camp 1. Det så ut som himmelen var i fyr og flamme, liksom. Det var helt sinnssykt. De bønneflaggene henger der. Og rett på andre siden så er det, ser du ned til Base Camp. Det er bare et stup rett ned på andre siden. Med en gang vi kom opp i Camp 1, så var det en som skulle rappellere ned. Og han løsnet en stein. Ganske stor stein, og den falt ganske langt ned og traff et telt og bare moste hele teltet. Heldigvis var det ikke noen i teltet, men det kunne gått ganske galt. Og da innså vi liksom at det er en risiko i det vi holder på med. Dagen etterpå så skulle vi til camp 2. Og det er en relativt kort etappe, men det er ganske mye klatring. Mye mer klatring enn det vi hadde trodd. Med den tunge sekken i fjellsko. På 6000 meter så er det, og det blir ganske tungt. Ja, det var kanskje den gøyeste delen av hele turen. Camp 2 er oppå en veldig smal rygg, så det er bare plass til 6-7 telt. Og du vil helst være festet til et tau hele tiden, fordi at det er stupratt ned på begge sider.
Når vi kom til kamp 2 så fikk vi utdelt et telt som sto i 40 grader selning. Og det var steiner under teltet, og det var ikke noe bra i det hele tatt. Men vi skulle bare være der i 6 timer før vi skulle gå, for toppstøtet. Toppstøtet, det skulle vise seg å være det tyngste jeg har gjort i hele mitt liv. Meg og Vidar, vi fikk et lite forsprang. Når du klatrer oppover, så klatrer du på is, stein og snø. Isstegen og tunge sko. I begynnelsen er det vanskelig å finne ut hvordan du skal plassere føttene dine. Og så går det ras, sånne små ras over deg, med enten stein eller is. Og det gjør det ganske ubehagelig, for det er ganske bratt ned. Du har folk under deg, og du kan ikke utløse ras for dem. Så du må passe på hvor du plasserer føttene dine, så du ikke utløser ras som treffer de andre. Samtidig som at du ikke kan se så mye opp, for det plutselig så kan det falle noe ned. Og det er bekmørkt, du ser bare der hodelykten lyser. Og det er kaldt, det blåser. Og vi hadde ikke sovet på 24 timer. Når vi kom et stykke opp, så passerte passanten videre en tysker. Men jeg kom ikke forbi. Og han var ganske sliten, han var treg, han utløste mye ras over meg. Jeg fikk en stor isklump i skulderen, så det gjorde vondt. Og jeg ble bare mer og mer provosert. Til slutt så kom jeg forbi han. Men nå hadde allerede Vidar og Passang gått langt i forkant. Samtidig som Elise og Luke og resten av crewet var langt bak. Så jeg bestemte meg for å øke tempoet, for å ta igjen Vidar og de. Når jeg kom litt lenger opp, så jeg to hudlykter ganske langt foran. Så jeg ropte på Vidar, jeg trodde det var de. Men de hørte meg ikke på grunn av vind. Så jeg gikk der alene, var kald, sliten, trøtt, utmattet. Hadde det helt jævlig egentlig. Men tanken om å snu var egentlig ikke, der var ikke det her nå. Jeg hadde planen om å fortsette. Så jeg reiste meg opp, gikk videre. Til slutt så møter jeg Vidar og de, fordi de hadde ventet. Måtte vi bare begynne å gå med en gang, på grunn av vi kunne ikke sitte i ro, for da fikk du frostbitt på fingrene eller på beina, så du måtte være i bevegelse hele tiden. Det er så hjertet tungt, så jeg gjør det i mitt liv. Gå rett hit. Kammer litt spørsmål her. Så vi gikk, og vi gikk. Vi vurderte begge to uten å si det høyt og snu. Men ingen av oss sa det høyt. Til slutt, som jeg har en pause, så stammer jeg tauet. Og så henger jeg i selen. Og så tar jeg meg selv i å sovne. Og jeg våkner av at det går et lite ras over hodet mitt. Og jeg får snø i nakken og alt. Og at jeg har frostbitt på alle fingrene og alle tærne. Og da skjønner jeg at, faen nå. Det kan gå galt, liksom. Når du går der, liksom, så tenker du på alt det arbeidet du har gjort i forkant. At du har jobbet så mye for å være der. Det er jo ditt valg at du er der. Det er jo du som har valgt det selv. Så mens jeg gikk der og tenkte på å snu, så bare fortsatte jeg oppover. Tok de 5 stegene. Og jeg prøvde å motivere meg selv med å tenke på at jeg er gøy. Du har jobbet i 1 år for det her. Du har trent så mye for å være der. Og smertene går jo over til slutt. Så jeg toppen, eller det jeg trodde var toppen, så sa jeg til Vidar, ok, nå nærmer vi oss, der er toppen. Men det var ikke toppen i det hele tatt, det var bare en luretopp, og så kom vi opp der, og så det var så mye lengre å gå. Men vi bare fortsatte, gjorde de her, telte 5 steg, fortsatte, og så jeg at kjerpen var kommet på toppen. Og da blir du motivert med en gang, og da tenker du, ok, det kommer til å gå. Jokk og resten, de hadde snudd på grunn av Jokke hadde fått frostskader på fingrene. Elise var utmattet. Og Luke valgte å snu med dem, fordi at det er for risikabelt for de to å gå alene ned. Fordi hvis noe skjer. Så de snudde 200-300 meter fra toppen. Men så jeg toppen. Og da følte jeg mer på den gleden av at, ok, endelig, nå er vi der liksom. Nå kan vi begynne å gå ned. I stedet for den, ok, nå, der er toppen liksom. Det er dette jeg har drømt om i et år. Det var liksom ikke den gode følelsen.
når vi kom opp der. Det ble mer og mer slakt, mer og slakt. Klipset meg inn på siste tøve. Kommer jeg opp der, det første du ser er Mount Everest. Rett foran deg, og det er jo helt... Det er jo ikke en sky på himmelen. Det er bare den vinen fra siden. Og det første jeg gjør, jeg bare ligger meg rett ned. Og så sovner jeg. Og så våkner jeg ganske fort etterpå, og så ser jeg bak, og da kommer jeg videre opp. Så ligger jeg der, sånn som heter jeg, og så bare filmer jeg videre og kommer opp. Gir passangen en klem. Og så reiser jeg meg opp, og så gir jeg videre en klem, og så kommer tårene litt frem. Men så til toppen så brukte vi rundt åtte timer fra Camp 2. Og ned igjen så brukte jeg 6 timer. Så det ble... Så hele fra Camp 2 til toppen og ned til Camp 2 så brukte jeg 14 timer. Vi kom oss alle trygt ned til Camp 2, fikk servert nudelsuppe, og det var da det begynte å gå opp for meg hva vi hadde gjort. Og da kom den mestringsfølelsen, og det ble en slags ro da, for jeg burde liksom ha gått og tenkt på dette så lenge. Du måtte jobbe så hardt for å nå toppen. Og jo hardere veien ned mot målet, jo dess bedre er jo det å nå det. Skal vi ned i Camp 2, det første vi måtte gjøre er å bare spise den nudelsuppen, pakke sammen alt, på igjen den 20 kilo tunge sekken, og så gå ned til Camp 1. Så totalt var jo hele dagen på rundt 18 timer, 19 timer å gå. Det var jo helt jævlig tungt. På slutten der, opp der. Siste er der med isbreen opp der. Og så ser du, du tror du ser toppen. Og så er det ikke toppen. Og du bruker 20 minutter på 10 meter, liksom. Det kommer sånn en ras. For det er den som klatter over deg, og så løsner det masse is og sånn. Treffer deg i hodet og skulderen. Det var bare småtteri. Men du visste ikke hva som kom over om det småtteriet, og du greide ikke så noe. Og du kunne ikke stå sånn. Du bare låg det sånn, bare til. Vær så snill. Jeg fikk en jævla isbit i skulderen, og det var sånt. Jeg fikk en hjelm min, og jeg hadde meg bare, jeg har lukket der nå. Ja. Fær veien, altså. Åh! Drittfjell. Åh. Vi skal ikke klatre av, men da blir det neste år, for å si det sånn. Nei, jeg tror ikke. Åh. Men det var så, altså alt var tiltak liksom. Bare det at hvis jeg merket at bøffen var litt langt nede, så gadde ikke jeg å ta den opp igjen. Før det ble, før barten frøs igjen liksom. Summit's an option, getting back some mast. Oh yeah, that's fucking good. Isn't it funny when you first think about this, you have this like romantic notion of the mountain. Then once you're up there, fuck me, it's hard. Yeah. And it's dirty. I've been looking for it. One and a half year. Yeah. Now you've done it. But I don't know if I'm going to push me so hard again when I climb a mountain. Because that was almost dangerous. Yeah. Yeah, it's the first time I had to make that sort of tough call with Elise and Jock and that. Yeah. Yeah, she's a tough one. But you actually have to work so hard to only get halfway. Yeah. It's so crazy. Yeah. Du skal ikke kanskje for kanskje. Du kan ikke fylle den helt opp. What? Det er jo krabbel. Whole cup. Oh boy. Cheers. Oh. Extreme ascent. Cheers. Yes. For mange så er jo fjell bare et fjell, liksom. Du må jobbe for å nå toppen, og så må du jobbe mot et mål for å nå målet. Altså, om du har en drøm om å bli skuespiller, eller løpe et maraton, eller gjøre et eller annet sykt, kjøpe drømmehuset, eller drømmebil, det er selvfølgelig til hvis du bare jobber mot det, og setter det som et mål, og ikke som en drøm. Hvis du kaller det heller et mål enn en drøm, så blir det mye mer seriøst med en gang. Alle liker jo å få til. Alle liker jo å kjenne på mestringsfølelse.
det er jo noe av det beste som, det er jo noe av det beste som, at yes, faen, jeg fikk en ting, liksom. Så jeg tror egentlig du kan få til det meste hvis du bare setter, skriver det ned, setter som en mål, langsiktig mål, delmål underveis, så får du til alt. Og så er det så mye stress med rett med utdanning i Norge, at liksom jeg går rett fra videregående og rett inn på utdanning. Da vil jeg da anbefale å ta det på folkehøyskole, eller gjør akkurat det du har lyst til å gjøre. Du har ikke noe dårlig tid i det hele tatt. Ta ett eller to eller tre år og bare gjør akkurat det du har lyst til å gjøre. Du kommer tidsnok inn i arbeid, du kommer tidsnok inn i... Du får jo tidsnok hus og bil og familie. Men det er jo nå du liksom har muligheten til å gjøre akkurat det du har lyst til å gjøre. Så det er jo sånn man kan tenke på. Hva er din fjelltopp? Og det er jo sånn, altså, hvorfor har du lyst til å ha det jævlig når du går der på... Vi visste jo, vi var jo klar over at det var krevende og alt det der. Og at det var... At det var ganske tungt, men... hvorfor har man lyst til å gå igjennom all den smerten, liksom? Man har jo ikke, på en måte. Men det er den følelsen etterpå, når du sitter igjen med at dette klarte jeg faktisk. Du føler jo deg død. Og så begynner du å tenke på neste prosjekt da. Hva blir det neste? Dette er bare begynnet. Again? That wasn't stupid at all.